God dag, unge frøken. Ja, hva kan jeg by dem på i dag, da? De ute for å handle for mor, kanskje? Ja, skal det være en liten fløtekaramell mens de finner frem handlelisten, kanskje? Takk. Pettersens landhandleri. Hva kan jeg hjelpe dem med? Ja, hei, Iversen. Hei. God dag, god dag. Du, ja, nei, herr Dahl, han forsvant med resten i går. Så, men du, hvis vi bestiller i dag, så kan vi få det levert hjem til dem i løpet av noen uker. Ja, ja, flott. Samme som sist. 3 tonn sprengstoff. Flott. Jeg skal personlig sørge for at de ikke behøver å vente for lenge, herr Iversen. Adjø. Nå. Har de funnet frem handlelisten din? Jeg skulle bare ha litt lørdagsgodt. Ah. Så, hva favorittene da? Det var det hele. Sånn. Ja, det blir 1 krone og 20 øre. Nei, men 50? Hva dette da? De har ikke en ekte penge, sånn som denne. Du vet, 5-kroning. Nei. Nei, beklager. Den papirbiten her, den kan jeg dessverre ikke ta imot. Ja vel. Ja, vips. Du, jeg har et forslag. Hva om vi får lørdagsgodtet ditt nå, og så skriver jeg det bare opp i boken. Du vet, fører du det på krita? Krita? Ja, hva vips? Har du Simon? Nei, det har jeg ikke, men hvis jeg får tak i det, så skal jeg skal få det sendt hjem til deg i løpet av neste uke, ok? Det er helt hjem? Ja, helt hjem. Hvem er portobuddy? Han heter Preben. Ja, navn? Kenna. Ja, uvanlig. De er ikke fra rundt her, er de? Sånn. Vær så god. Thank you.